Dette er gutta. Velkommen skal dere være, folkens. Og etter flere ukers ferie med presentasjon av gamle klipp på gutta på golvet sin, så er vi tilbake igjen. Gutta på golvet nummer 28 for 2021. Vi har faktisk mye pandemimoro, og selv om snart vi får svartedaudtilstander og halvparten av jordens befolkning kommer til å dø bort, og halvparten kommer til å drukne, og andre kommer til å tørke, og ja, så skal vi i hvert fall holde showet gående en god stund til, og selvfølgelig er det meg, Trond Martin Tveiten. Med meg alltid har jeg... Hola, Anders Skoglund. Og med i dag har vi en ekte fluffer fra venstre, Torstein Stråtveit. Halleis! Hey! Hey! Ah, det er lenge jeg ikke sitter med sånn... Det er en opplevelse jeg har hatt etter gruppemøte på biskoppen litt sånn sent på en kveld da jeg begynner å komme på prioriteter, så det er liksom godt å være sammen igjen, er ikke det? Jo da. Veldig herlig. Ja, det går bra, Torstein. Ja da, det går veldig godt. Det er godt å være tilbake i Bergen etter en lang 5 ukers ferie i Stavanger. Det er godt å være tilbake. Faktisk i fjell. Ja, det er bra. Og man sa at egentlig bibelbeltet begynte i Stavanger og ble avsluttet i Skien. Kanskje det. Nei, det nemmer det uten tvil. Jeg kom hjem til Stavanger, så leste Stavanger Aftenblad. Det er alltid noe med religion eller kristendommen i en av de første sakene på forsiden. Det tenkte jeg, ja, når jeg kom hjem. Det er da faktisk, det kan, både Rogaland kan bli så morsomt til den valget, for det kan altså både en fra Rødt og fra KrF. Ja. Ja. Nei, det blir spennende. Det kan faktisk bli veldig spennende. Og vi skal ha en liten, folkens, vi har alltid begynnelsen av sendingen Ære og død. Vi kan først begynne med at siden sist så har Bruce Dickinson fylt 63 år. Ja, han er still going strong og imponerende. Håper det blir noen shows i Norden og Norge og Bergen igjen snart med... Bruce Dickinson. Jeg glemmer aldri blåmerkene jeg fikk på første konsert, da jeg faktisk havnet inn i pitten sammen med en gjeng 1%-ere. Ja, jeg var på konsert med dem en gang på Roskilde, og da skjønte jeg jo at dette kom til å bli ganske vilt der på oransje scene, så jeg stilte meg helt bakast. Tenkte at dette holder lenge, og innom på bakaste rad så sto det en fyr rett foran meg og svingte, hadde et sauehode så han hadde festet til en kjetting som han svingte på gjennom hele konserten. En ekte sauehode da han svingte med kjetting. Der var jo sånn Armaiden-fans fra hele Europa, alle galningene, vet du. Så jeg tenkte bare at her er det faktisk greit å nyte konserten langt, langt bak. Ja, det tror jeg kanskje liker. Vi skal jo faktisk gjennom hele listen. Og en litt trist nyhet, Dusty Hill i ZZ Top er død. Ja. Det må være egentlig den eneste bandet av de gamle gode bandene som faktisk har hatt fast besetning i over 50 år. Ja, det er imponerende. Det er veldig imponerende. Det er faktisk. Det er jo sånn at det finnes enkelte band som nesten, jeg tror Foreigner, som ikke har en eneste original medlem. Ja, det er i hvert fall nesten imponerende det på en måte. Fortsatt kjøre på uten. Men folkens, skål for Dusty Hill. Skål, ja, og vil i fred, god mann. Ja. Skål. En annen god nyhet er selvfølgelig jeg har pumpet opp like før sendingen nå. Det var jo faktisk, for de som er glad i 90-talls hiphop, jeg vet ikke om noen som er glad i 90-talls hiphop her uten meg, eller? Nei, jeg står over det. Fan, fuckings for jævla, fuckings for purte kjipinger. Ok, greit nok. De La Soul vant over selskapet Tommy Boy, og De La Soul som plate kommer på Spotify. Og det er bra! Fuck you, man! Han kan ikke like det. Nice. Vi har egentlig bestemt oss for å begynne litt seriøst denne gangen.
Det er fordi den valgkampen her kommer til å gå fullstendig fuckings av hengslene på alle fuckings mulig vis. Jeg vet ikke om dere har fått med dere. Vi kan ikke komme innom, når vi går innom 22. juli, så kan vi ikke annet snakke om SLV Listhaug. Og det er 10 år siden nå, 22. juli. Og du skulle liksom tro kanskje en del ting hadde modent litt på den tiden, men altså, Sylvi Listhaug får det faktisk til synd på seg selv. Fortsatt. Ja. Ja. Det liksom ikke noe... Ja, det liksom at bare det at hun helt tatt har fått mye av liksom denne markeringen og sånt, og handler mer om FAP og hvordan FAP føler og sånn rundt det. Og, altså, det er jo ingen som har sagt at det er jo ingen som har sagt at FAP har noe skyld i det som skjedde for all del. Eller noe sånt. Men det er liksom den klassiske Sylvi Listhaug-offer-greien så kommer frem igjen da. Det er jo egentlig veldig uanstendig og trist i skyggen av en så alvorlig sak. Og det er jo litt da, ok, så kan man snakke om det da, ok, hvem har ansvar for og jeg tenker liksom det der at en ting var å få Anders Behring Breivik bak lås og slå, men når det skjer igjen i angrepet på denne moskeen for 2 år siden, og du fortsatt, det er vel en eller annen fyr også, det ble avverget så å drev på med noe. Ja, en 16-åring som de avskjørte planen til, faktisk. Så er jo ikke dette over på noen måte. Det, og, altså, en ting er hva folk sier på internett, sånn, men han, hva heter han altså, prøvde å storme den der moskeen, han er godeste Schumann, men i hvert fall, altså... Manshaus, er det det? Philip Manshaus. Ja, så det fortsatt finnes folk som har både vilje og evne til å gjennomføre terrorangrep utifra akkurat samme ideologi og tankegods som Anders Behring Breivik, så er jo ikke, må vi jo innrømme at dette oppgjøret har jo ikke vært helt vellykket. Og du ser også du så den saken i New Zealand med han der som var sterkt inspirert av Breivik, da har jeg en forferdelig terrorangrep på en moské der borte også da. Så, jeg synes det er egentlig skikkelig trist med hele etterspillet etter 22. juli. Greit at i tiden etterpå så måtte man ha en diskusjon om sånn politi og beredskap og alle de praktiske tingene som måtte gjøres noe med og forsterkes og alt det der er greit. Men det politiske oppgjøret er jo enig med mange av de som sier at det egentlig har vært ganske svagt da. Når vi har sett tendenser til at det faktisk kan gjenta seg, at det fortsatt går rundt folk med disse handlingene. Og jeg husker holdningene, og jeg har selv opplevd de siste tiderne mye sånn folk som har sagt sånne ting som at ja, det som skjedde på Utøya, det var helt forferdelig, men vi må huske på at Arbeiderpartiet gjør sånn og sånn og sånn. Og da, altså, faen heller altså. Da er det ganske mange her som ikke klarer å ta inn over seg hva faen som skjedde 22. juli. Det er mange grunner. Det er litt forbannet på Arbeiderpartiet på de ting de har gjort historisk, blant annet ting som har rammet min familie, men altså, jeg vil ikke ha tatt det opp i en 22. juli-debatt. Nei, sant? Jeg bare spør, har vi latt AUF være alene om dette her, Torstein? Ja. Og det tror jeg mange av de ungdomspolitikerne også har vært ute i media sagt, at vi har sviktet AUF og stille opp skikkelig for å ta den debatten som vi egentlig ikke har tatt noe særlig. Så nå er det jo 10 år siden det grusomme skjedde på Utøya og regjeringskvartalet. Så jeg får håpe nå, når valgkampen nå begynner å skikkelig intensivere, at det faktisk blir fokus på i partilederdebatten og litt i mediebildet også, da. At det kan faktisk, at vi kan få den det aldri for sent å starte. Absolutt ikke. Så jeg håper virkelig at det kan bli
at då ikke da blir, som dere nevnte, at det ikke blir fokus på Risthaug og FRP, at det blir for, da blir det så mange at alle mot FRP så går de i offerhold, sånn, så får du ikke tatt den diskusjonen som du trenger, og det bare vikles inn der. Men altså, det virker som det et betent altså for høyre folk. Jeg så tidligere godeste Fabian Stang gikk ut for at det skulle være ganske krass på, og han gikk jo egentlig ut, og han måtte sprede litt sånn stygg Facebook-melding, og jeg lei meg for at folk har provisert nesten min egen personlige melding, og at det jo ikke en unnskyldning fuckings overhovedet. Nei. Det har vært mye sånn merkelige, en del sånne merkelige rare ting, og så Dostan var inne på, så har jo AUF på mange måter har blitt gående alene da, med å ta dette oppgjøret, og vi har jo hørt at til og med så det er jo helt vanvittig, til og med folk som overlevde terroren på Utøya har blitt skikanert. Det er jo helt sinnssykt. Altså, hva som feiler folk? altså, unnskyld til å le, men det er sykt verden der ute. Det er sykt. Du er som overlevd, og så blir du skikanert, og slengt deg på gaten. Altså, hva det som feiler folk? Det er jo helt fullstendig rett av det. Og så er jeg så lei den debatten, ja, men venstresiden også totalitær takkegods, men i med det igjen, folkens, det faktisk en side av den politiske debatten som har begått langt flere politiske drap enn andre. Og hvis folk begynner å komme ned piss at, ja, nazien var egentlig sosialister, så fuck you very much. Dra opp en jævla fuckers bok. Okay, men, ikke, nei, men det var egentlig venstreorientert. Det ble sånn populært, sånn, ja, sjettene var, det var egentlig antifa som gjorde, hæ? Ja, nei, og vi må jo en gang bare ta til etterretning at jo da, det har jo, ble jo avdekket på 70-tallet, og sånn at deler av kommunistiske miljøer i Norge også hadde noen terrorplaner da. Ja. Men, men det ble noe aldri noe av, og jeg vet ikke om det var, jeg egentlig hadde noe evne eller vilje til å gjøre det, og bare trusler, eller hva det var, og uansett så ble det avdekket av politiet da. Men det er jo en gang konsekvent høyreekstreme som har utført politisk vold i norsk historie. Du har de Hadeland-drapene, du har bombe i 1. mai-tog i Oslo på 80-tallet. Det var han Benjamin Hermansen-drapet 22. juli, og han Manshaus. Det er jo konsekvent høyreekstreme som står bak alt dette. Folk på venstresiden har jeg synes jo, det finnes mye rart der også, som sier og har en altså du har jo tjent folket så jeg mener det er fullstendig koko og har en virkelighetsoppfatning som virker helt fjern og da enkelt i blitzmiljøet som virker ganske vekkreist etter min mening men de har noe en gang ikke vist vilje til å liksom igjen, altså, jo da, de kaster brostein og sånn av og til, greit nok men de har ikke vist evne til å bruke terror. Altså, Blitzmiljø har foreløpig ikke drept noen, tent på bygninger, sprengt biler, eller faen meg, drept ungdommer. Nei, men de har banket opp noen nazier her og der, men de har faen ikke drept noen av dem. Nei, det er det jeg mener, og de har ikke gått løs på helt vilkårlig uskyldige folk. Sant? Utsatt de for en terroraksjon og sånne ting. Og det er noe egentlig at faktum som man bare må ta inn over seg, at det er på den fløyen virker som terrorismen finnes da. I hvert fall den, og som sagt, det finnes sikkert at vi har jo avdekket i Norge at sånne islamister har hatt noen planer, så har blitt avslørt, og de har blitt dømt for å ha hatt noen planer og sånn, men de som har vist vilje og evne til å til slutt gjennomføre sånne forferdelige ting, det er noe konsekvent i høyre ekstrem. Jeg sier alle, altså man snakker jo om det manifestet til Fjordmann følte seg så ultrakassert og tatt verden, men veldig stor del manifestet var faktisk ren fuckings kopi av Fjordmann sine skrifter. Ja. De var klippet fuckings rett ut. Han ble radikalisert fra et sted, det var faktisk den forpurte Fjordmann. Og det er sånn at Fjordmann er jo allerede avkledd for å være en fuckings løgner. Øyvind Strømmen har gjennom flere bøker avkledd. De har den der berømte vitsen, den der Gates of Vienna, hvis du har hørt om den siden. Nei. Gates of Vienna er jo da et slag da muslimene stod utenfor Wien, og det ble slått tilbake av de fromme kristne.
Det er jo deres versjon av saken. Saken viser jo at det var faktisk leiesoldater fra begge parter, begge sider av konflikten. Så ja. Men liksom, logikk har aldri vært nazis største fuckings store ting her i verden. De bruker faktisk gammel hinduistisk symbol, faktisk, fortsatt. Så, men allikevel, det store spørsmålet og jeg må nødt til å stille det, dere er venstrefolk. Kan dere noen gang slippe FRP inn i regjeringen og fatte at dette her er det regjerende synet og fatte til deres partileder? Jeg mener at det er avsluttet. Ja. Og det er ikke bare, dette er min mening da, men og det er egentlig, Listhaug har jo avsluttet det selv for så vidt. Ja. Hun har jo sagt selv at hun vil ikke ha noe mer med Venstre å gjøre, og det er jo greit. Ja, jeg synes det. Jeg synes det er helt ok, og jeg vil ikke ha noe med ord å gjøre eller papir å gjøre heller. Så det er jo, ja. Hva synes du, Torstein? Ja, nei, så de har jo, det er jo som Anders sier, de har jo litt sånn meldt seg ut selv. Det var jo når Venstre og KrF kom inn i regjeringen, etter den blåbå regjeringen holdt på i 4 år, og de fikk nok og ikke ville mer. Så synes det var jo litt nice at Venstre klart skviser de ut av regjeringskontorene, sånn sett. Men nei, det er vanskelig, men for Venstres del så må du jo, det er jo litt vanskelig når du er i sånn valgkamp i stortingsvalgkamp, hvis du er helt i sentrum, og folk forventer nesten at du skal ta en side hvor du er, sant? Og nå har Venstre valgt høyresiden av bakken, sant? Da blir det litt, da er jo FRP der. Ja. Så hvis Venstre skal fortsette, så må du jo ha et eller annet forhold til det, sånn som når de har hatt med budsjett. Samarbeid, og det har gått i seg greit. Men å sitte regjering sammen med FAP, det ser jeg ikke for meg blir mulig, egentlig. På lenge. Da må liberalistene i FAP ta over skuter, for det skal skje, tenker jeg. Ikke de nasjonalkonservative som nå vinner frem. Ja, liberalistene er børte vekk. Ja, det er jo mest utredet. Ikke mye av de, nei. Vet ikke. Nei, det ble vel kanskje ikke så mye mer av de heller, jeg vet. Bare mindre. Ja. Det er jo det eget parti med gjeng fargerike personligheter som skriker veldig høyt. Jeg hadde en av de inn på siden min på Facebook nå, fordi jeg hadde lagt ut et innlegg av Tor Håkon Bakke, og han mente da at med MDG sin politikk så ville strømprisen øke såpass mye at folk ville fryse ihjel til vinteren og gå konkurs. Ja. Jeg vil gjerne ta bilde av den meldingen, og så skal jeg vise den til en våren 2022 at det er ingen som har dødd av faktisk byrådets politikk. Vi kan jo si det siden vi er felles ansvarlige her, og jeg er eks-venstremann, og jeg synes vi liker å samarbeide med det. Hvis jeg kan spille spørsmålet til deg da, Trond, min kjære gode, ja, så nå i MDG. Jeg bare tenker, hva tenker MDG? De vil jo ikke støtte Erna som statsminister. Og liker jo ikke FRP i det hele tatt. Det er jo ja, det er så klart det. Men hvordan ser dere i MDG da på Senterpartiet? For meg som en venstremann, som en liberal, så er jo ikke jeg veldig glad i, så nødvendigvis veldig glad i FRP, sant? Men de har jo de som nevnte innre, litt av de liberalistene, sant? Som av og til kan få litt sympati i Venstre, sant? Litt sånn liberal ting. Men i Senterpartiet, der har du jo mye av det som ikke ligger i FRP, men nesten ingenting er det gode. Mm-hmm. Så hva tenker jeg, hvordan ser dere i MDG på FRP egentlig? Hvordan vi ser på FRP? Nei, men på Senterpartiet, sorry. Senterpartiet. Nei, vi kaster opp vår egen vanlig basis, kan du si. Det er jo ikke et parti jeg kan få fuckings for, og det er, og som jeg sier det, til og med, jeg hadde en liten diskusjon med niesen min, faktisk for jeg hadde bursdag for noen uker siden, og jeg sa det at det Senterpartiet har blitt helt merkelig, og det er hun som er langt yngre enn meg, liksom oppdaget. Det er ikke det Senterpartiet som eksisterte før, som også var litt smånasjonalistisk, men satt i regjering sammen med Venstre fast på slutt av 90-tallet, og i nesten til valg på å gjøre det en gang til. Nei, altså det er ikke mulig å situere med det, og det er for at det vi har stort sett, det var noen optimister en periode som trodde at det her skulle kunne møtes på midtveien, men det er klart, det er ikke mulig. Jeg ser politikken deres personlig som like jævlig som Fremskrittspartiet. Ja. De kan risikere faktisk å havne i regjering alene med Arbeiderpartiet, og da sitter de på, og da er SV og
rett de to partiene som støtter opp om de to partiene der, og det kan bli en svarlig interessant mix. Ja, det kan det bli. Så det sånn, jeg sitter heller i regjeringen med SV enn å sitte i regjeringen med Senterpartiet. Ja, hvis... Ja, ja. Og, ja. Hvis altså hvis Senterpartiet nå skal kjøre på si, skal bare klemme til og kjøre på, enda bli enda drøyere i løpet av denne valgkampen, så får jo etter hvert Arbeiderpartiet faktisk et jævla stort problem. Det tror jeg. Spiller dere virkelig i gjeng med disse her, liksom? Husk at det var på slutten av 90-tallet, og det var jo faktisk en ganske radikal fløy i Senterpartiet, det var Grünerløkka Senterpartiet, tror jeg, 1997, som faktisk første som foreslår legalisering av cannabis i Norge. Ja, stemmer, det stemmer. Ja. Og den gangen hadde en venn av meg sett MDG, de hadde dannet fellesliste med Senterpartiet i Oslo, der de kjørte på sykkel og skrek fra megafon, altså det var ganske fargerik valgkamp, sånn. Nei. Så, nei, altså jeg skjønner den, men jeg vet også at Venstre er veldig villig til å drive valgkamp, og stemmer du MDG så får du Senterpartiet, men da kan de fort møte seg litt rann i døra for, hvis de gjør det, ja, hvis de gjør det, ja. Men det jeg savner før, så hadde liksom alle partiene før nå, jeg vet ikke om dere husker det fra veldig gamle dager, men før du mistet alt håret ditt, Torsten. Nei, jeg slipper. Ja. Da hadde vi faktisk på slutten av valgkampen noe som heter listefyll. Ja. Da kom faktisk listene fan partiene, og vi hadde en av de var faktisk i min leilighet ja, i Lydersagens gate, så ja. Det er samme del. Lydersagenskap på tvers av de politiske, det, har det forsvunnet helt, akkurat det? Var både meg og Trostad med på dette, eller? Jeg husker snart ikke hvem som var med på det, for jeg tror jeg var så jævla mørk. Nei, det er et eller annet som demrer, jo da. At vi hadde nok bort på en Nygård der som du bodde, ja, så hadde vi nok. Og jeg husker... Det har vært med før min tid, i hvert fall. Ja. Nei, det var kanskje det. Før var det, jeg vet ikke om det kan være det er sånn nå, men det var liksom at når de der skolevalgkampene, debatten var slutt, så var det en sånn egen sosial sammenkomst med sånn shake hands, og liksom, nå er vi ferdig med det, og nå tar vi en fest sammen, liksom. Jeg synes det var litt sånn reelt på en måte, at liksom, man kunne liksom møtes og være enige om, og liksom at... Ja, selv om det har gått hardt for seg i skoledebatten, så er vi jo bare mennesker, liksom. Uansett hvilken parti vi representerer og sånn da. Så, nei, det er viktig det der. Og som sagt, jeg har sagt i en sending før, at jeg hadde jo kontor vegg i min tid på Rådhuset i Bergen med Frank W. Hansen fra Pensionistpartiet. Og han var jo politisk fullstendig ufordragelig. Altså, syn på kvinner, homofile, innvandrere, alt, det var helt fullstendig på trynet, og fyret var helt jævlig, fullstendig jævlig politisk da. Men sånn kollegialt på gangen der, så var han veldig hyggelig, og han var også, altså, sånn, han var også veldig hyggelig med innvandrere og alle de grupperne sånn, liksom, i offentligheten. Det var liksom hva skulle holde på med da. Så folk er jo ofte sammensatte. For å si det sånn da. Så. Ja, men jeg har opplevd at alle folk som har hatt innvandrere, men de elsker fastlegen sin som er fra Bosnia. Ja, men han er grei. Ja. Men alt det, han er jo grei, altså, det er fascinerende. Nei, altså, vi kan diskutere rasisme i timesvis, men vi skal diskutere det vi egentlig alltid synes er litt gøy på gutter på gulvet. Vi må ha en sånn glidende overgang, så nå kan vi liksom gå fra 22. juli og videre med politikken. Dagblad. Ja. Svikter stort sett aldri. Det er helt fantastisk. Det er et eller annet med avisen som er at... Først husker vi hadde noe som heter vi-menn, og så hadde vi alle menn. Ja.
Women var liksom den litt myke varianten da, mennesker med menn med litt mye testosteron kunne lese om Gunnar som hadde vært i fremmedlegionen eller vært på jakt på fjell og skutt en esel og spurt en regn på vidda, og alle menn var liksom den vulgære varianten. Mm. Det var helt i Dagbladet kom. Og bestemt ja. På skriven sex. Og jeg må faktisk... Vi må ha ditt syn på det, Torstein, for det er veldig viktig at sekretærer fra Venstre sitter og sier det mener om det her. Og jeg må nødt til å bare lese, jeg vet ikke hva jeg klarer å lese uten å begynne å le. Men en kvinne her i begynnelsen av 30-årene har blitt så våt neden til at det går ut over sexlivet, og vi ber seksologen om hjelp. Ja. Det liksom, det liksom sånn med Dagbladet at de liksom, de snur opp ned på det som det er utfordringer på andre i sexlivet, og ja. Hvis jeg har skjønt, så for enkelt så er det at de er for tørre, og derfor det er et problem, og vi hadde en sak tidligere her med Kari, som ikke får nok sex, og ja. Liksom så det, mens andre kanskje sliter litt med at ikke de tenner så mye på noe så, mens Dagbladet, de skal liksom snu dette til en omvendt problem ja. Ja, det er liksom det blir stadig mer vulgært. Jeg husker fortsatt den gangen vi spilte Vesten Dagbladet for å ha et seriøst alternativ til VG. Det er jo fullstendig stilt på hodet. Nei, hva tenker du, Torstein? Nei, altså Dagbladet hadde jo egentlig et veldig godt forhold til det. Jeg tenkte det var seriøst avis, gode kronikker og sånn, men nå etter hvert har du bare tok helt av. Det har jo blitt Se og Hør og Vi Menn slått sammen. Ja. Nei. Eller på med egentlig alle disse seksologene og terapeuter som egentlig skriver i Dagbladet egentlig hvem de egentlig er. Siv Gamnes, er du så våt at du risikerer at partneren og partneren hiver seg over deg, så sklir den og setter den i veggen? Er det, for at... det kan bli flom, liksom. Er det sånn at hun på vei inn i senga sklir i sin egen fuktighet? Det er alt jeg på å si. Er det de mener? Ja, men det men det er litt, som jeg har sagt, det er liksom sånn, det er akkurat som å si sånn, og så er det alltid kvinner de trekker frem, ikke en band. De skal liksom mystifisere kvinner som sånn veldig sånn, jo, kvinner er veldig seksuelt orienterte hele tiden. Og, ja. Og, men det er jo som de skulle skrevet om en mann, liksom, jeg har en... Jeg har en utrolig utholdenhet og en vanvittig ereksjon som går ut over sexlivet. Du vil ikke skrive noe sånt om en mann. Jeg gir min kone irriterende mange orgasmer. Altså, du vil ikke skrive det. Altså, det er så utrolig teit dette her. Og en annen sak som også stod i det var nylig, var jo Sofie, som på 24 år, så ikke hadde trent på mange år, og begynte å trene og fant ut at hun fikk orgasme av å trene. Ok. Ja. Nei, det er fantastisk. Ja. Nei, det stod i Dagbladet. Ja, det stod i Dagbladet. Ja, da var det sant. Det er jo som du sier, det er jo blitt en blanding av Vi Menn og husker den gamle avisen, hva den heter, Søndag, som kom ut på 80-90-tallet, så bare sånne elendige drittnyheter og ting som må ha vært fake news og sånne ting. Kvinne føder fisk, blant annet. Det var en favoritt, husker jeg. Ja, det var mye der. Skal jeg fortelle noe morsomt med Søndag? Det var, jeg husker på slutten av 90-tallet, så jobbet jeg på ProSenter i Oslo. Og det var liksom... hvis du ikke vet hva det er for noe, så er det et hjelpetiltak for prostituerte og kompetanse for prostituerte. Og det er jo sånn at disse sosiologene som skulle finne fram og hjelpe jenter, de kjøpte søndags hver mandag, så satt de med søndag for å kjøpe gjennom alle kontaktannonsene faktisk, for å ta kontakt og prøve å hjelpe seg damene. Så søndag var jo Norges største fucking hallik. Ja, det var det. Men eneste greien var jo at en stund så var jo de eneste avisen som kom ut på søndager. Ja. Folk kjøpte jo søndag. Så var det bare drit. Sexannonser og prostitusjon og halvlekvirksomhet. Og noen sånne der nyheter som de har sakset fra et eller annet sted i Storbritannia, The Sun, og sånt, så helt sånn kingside, sånn
sånn Kari har brystet på 10 kilo og var sånn satt i rekord i en eller annen banalitet. Ja, ja. Den avisen tykker faktisk at Sønte virker seriøst. Og... ja. Men jeg, det beste her er jo Sofie Blackman, som du som nevnte, som også får orgasm når hun trener. Ja. Har du noen fått orgasm når hun trener, Anders? Når jeg trener? Nei. Ja. Jeg kan ikke huske det, altså. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn du står liksom på E24 og så bare begynner å jogge og så plutselig får du en enorm ereksjon og så bare, jeg beklager, det er bare bieffekt av treninga liksom. Ja, nei, det kunne jo ikke det, du har alltid retten det. Nei. Det er ikke sånn du stopp opp for deg da, nei. Jeg kunne jo sagt, ja, jeg har en liten stang av hvis vi tar et par pull-ups da. Så Hvis det er litt kø på treningsapparatene, så var han sånn. Nei, jeg tror ikke han hadde holdt i retten, Torsten. Det har du nok helt rett i. Jeg hørte jo rykten om at det var veldig mange som forsøkte å si at hadde onaniarm, for det er egentlig så vondt, så de kunne ikke opp i jobb. Men problemet er bare at det er ikke så mange som har blitt... Sprøytene går jo venstre arm, så det er ikke så veldig mange skjevhet i samfunnet, så den unnskyldningen slapp de ikke unna med. Nei. Ok, det var å dra den litt langt, jeg skjønner det greiene. Men jeg har sett, damer kaller det virkelig treningsglede. Altså, det verste er at, hvor finner disse menneskene? For jeg kan ikke tenke meg at du sier en sånn ting som det greiene er. Jeg hadde vært bedre ut at du hadde stilt opp i en pornofilm og sånn, og så bare at jeg er eks-pornostjerne og lignet, men du har sagt noe sånt her der, så vil alle begynne å fucking se på alt det du gjør 24 timer i den sånn. Går det litt fort nå? Hva skjer hvis jeg spør om du kan løfte to poser? Ja. Ja, folkens. Du har aldri fått orgasme når du trener, Torstein. Nei, aldri. Ingenting. Aldri. Nei. Men jeg er så kjedelig når jeg trener, for jeg går min egen verden. Jeg kan helst bare blokke ut folk. Men det kan jo være veldig farlig. Hva tar du? Det kan jo være enda farlig. Hvis du er din helt egen verden, tror kanskje du liksom at du egentlig jogger, men så egentlig så ligger du på et buffetfatte til en nakne damer. Nei, nei, nei. Jeg er skikkelig gutt. Det er litt sånn at jeg nesten alle disse her liksom seksolog-nyhetene til Dagbladet, alt kunne jo vært manus for en pornofilm. Ja. Alt. Det er jo det som fascinerer. Altså både hun, kvinne i 30 spiforbåret, og Sofie som får gassforbønn som trener, og den saken Kare som bare ikke får nok sex, og jeg synes det er pinlig og sånn. Alt er jo manus for en eller annen elendig pornofilm. Det er veldig fascinerende. Det har jo vært morsomt hvis noen en eller annen pornoregissør hører på oss, men jeg tenker bare at du må ha en veldig lett jobb. Det er jo bare å lese Dagbladet og denne seksologspalten, så har du manus for hvilken som helst pornofilm. Bare kjør på. Du får jo det rett opp i hendene. Du hørte det at husker du Martin Nyken som døde for noen år siden? Han hadde jo faktisk prøvd å skrive manus til en pornofilm, da. Har du det? Og har blitt refusert. Når bransjen refuserer en manus, da bør du kanskje finne en ny jobb. Altså. Du vet, jeg tror det samme skjedde med Martin Nyken, faktisk. Ja, da er jeg sammen med Martin Nyken, jeg sa det. For han hadde jo en sånn idé om pornofilmen, at det skulle være en skihopper som skulle sette ut på hoppbakken. Og så skulle han være naken og skikkelig ståkuk, og så skulle han stå, så skulle han lande ned på slett, skulle han ta en dame bakfra, og så treffet han bare børn. Jo, det var det var forslag til et manus på noe som Martin Nyken han hadde. Han ble jo en trist skjebne til slutt, og så tror du han sleit litt med pengeproblemer, så tenkte han det kunne han bare tutte det penger på. Så. Altså, det var et karaoke-show i bryllup, så må du slite litt med penger, altså. Ja. Nei, jeg er bare jeg tror det er perfekt, altså,
pornomanus er liksom ikke det samme nå. Altså, jeg hadde en diskusjon med en kollega på arbeidet at 90-tals hiphop var best, men jeg blir på sånn at 80-tals og porno kanskje også var best. Liksom, de forsøkte i hvert fall. Hva var handling og dialog og sånn? Ja, sånn. Det var kanskje en pizzabud. Sånn. Når du lager en porno sånn av Terminator og sånn... Ja. Med Ron Jeremy som kommer tilbake fra fortiden for å hindre at en kjekk stor mann klarer å gjøre dame gravide. Liksom. Da er det sånn... ja. Da Terminatoren har tult i vei, og her blir det kommentar hver gang jeg skulle navnet at I come again. Det er sånn... Det er dårlig. Men jeg spør, nå har jeg lenge siden jeg vært i politikk, sånn i ungdomspolitikken, men altså, har politikken altså vært ikke streit? Jeg husker Unge Venstre sin tid hadde egen gledespik og egen joystick. Har man sluttet med det, håper jeg nå? Ja, det har ikke jeg. Jeg var nestleder av Bergen Unge Venstre i 2013-2014, og det var ikke noe joystick der, nei. Nei, det er bra. Det var ikke Jeg husker det med gledespik, og det er vel en ting der som heldigvis egentlig ikke hadde tålet dagens lys. Og det er sånn jargong, og det er egentlig like greit er vekk, egentlig da, må vi kunne si. Jeg tror sånn at det er ungdomsmiljøet vi snakker om her, liksom. Ja, veldig god min, og det her var ikke, det minner jeg var ikke vulgært. Jeg husker vi hadde egentlig julebord, der vi egentlig hadde lodd og venskler og juletre. For vi gadde ikke kjøpe en juletre, så vi pyntet det kom personen som en juletre, så gikk vi rundt vedkommende. Ja. Det er en tradisjon jeg synes Unge Venstre burde ta opp igjen. Nei, jeg husker første sånn, jeg var på sånn desember-landstyremøte i Unge Venstre. Første landstyremøte jeg var på noensinne, tror jeg, i Unge Venstre. Og da skulle jeg julegløgg da. Så skulle jo disse her som var innkjøpsansvarlig for det i dette her sentralstyret, de fant ut at man fikk jo mer rus for penger hvis man kjøpte vodka i stedet for rødvin. Men du husker at avholdsvarianten var med rødvin? Ja, stemmer det. Det var liksom sånn, og uansett så fikk det heller være av budsjettmessig også, men så fikk avholds- og rødvinsvarianten heller være en felles greie da. Og det var liksom, jeg husker, det var jo helt legendarisk. Det er jo så mange år siden nå at vi kan jo sikkert snakke om det. Og det var jo ikke akkurat, det ble ikke akkurat de spørsmålstegn om folk var gamle nok og sånt, og sånn til dette her, og kjør på liksom. Som sagt, det var jo gøy den gangen også, men jeg ser jo det at det er jo kanskje bra at man har gått vekk fra sånne ting over da. Det er alt til sin tid, som man sier, på en måte. Ja, det er liksom ikke sånn sove på partikontoret og våkne opp og spise pizza, kebab til frokost med resten av lukket pilsen fra kvelden før lenger. Det er blitt en streit, en skikkelig ungdomsgenerasjon. Og hvis det var landstyremøte, så var det enkelt som kubbet inn i landstyresalen, for det var også festsal. Det var enkelt, ja. De satt jo bare der, de fra nachspielet til møtet begynte om morgenen, og gikk ikke sammen. De gikk døgnet liksom, og gikk rett over på formelle deler av møtet. Ja. Det var den gangen vi måtte bære en person ned i stålposten for å være stemmedyktig, husker jeg? Ja, det var det. Ja. Nei, det var ikke så fantastisk. Var det ting begynte å bli streit i din tid, eller? Ja, jeg fikk jo egentlig bare med meg et Unge Venstre landsmøte, for jeg ble jo med i politikken som var vittig sent. Jeg var vel 26 år, 2013, ja. Når jeg ble med inn. Men da hadde vi ikke noe peiling på hvordan gamle folk var, fordi jeg ble med i valgkampen 2013. Da er det jo ikke, med mindre det som skolevalg og sånn, så er det jo alle jobber jo med alle, om du er eldre eller unge, venstre. Så ble lurt med da, etterpå, og kom på første styremøte, der var leder, hun var vel 20-21 år, og så var det rundt sånn 18-16 år, de andre i styret. Så kom jeg 26, tenkte jeg, alle dager er det hvert møte nå. Jeg tror det er liksom Peto som kom inn her. Det eneste landsmøte i Unge Venstre jeg fikk vært med på, da satte de meg i redd nemnda. Så det ble ingen festing på meg.
Jeg ble ikke festet på deg. Ah, ja, ok. Det ble ikke noe fest på meg, så... Så jeg håper den festen ble dritt. Jeg har alltid passet på å aldri komme redd ned enda. Det er mest utaktemmelig for pulte oppgaver som eksisterer på noen fest. Så bare ja til alt. Ja, jeg har lyst til å være med politikk, ikke? Men det, ja. Men det var jo gifte kjekke da. Det var jo det, i visse tider, men vi gikk jo glipp av festen, altså det var jo litt småskipt. Ja. Så, nei, det har jo blitt litt mer striktere enn de gamle dagene deres i unge mennesker. Jeg husker jo også en annen liten morsom ting, det var jo det faktisk at vi var jo så samlærde, var jo brukt det, husker jeg, unge venstre. Var det det? Ah, ja. Og den ene gangen prøvde jeg innføre de skulle rydde opp, og så prøvde jeg å lage en regel at det var ikke lov til å røyke cannabis, men hadde vi laget det som offisiell regel, så ville det vært en innrømmelse hva som hadde skjedd der tidligere. Ja. Så den regelen ble ikke skrevet opp. Jeg skal ikke si under hvilken leder det var. Jeg vil gjerne beskytte ved en konversjon som kanskje kommer til å være gjest med her til slutt. Jeg må gå tilbake til Listhaug litt, og litt prøvd at jeg føler Listhaug, det er følelsen jeg har egentlig veldig mange FRP'ere, er jo faktisk at jeg er barn i trass av det. Jeg beklager å si det at når du sier noe ja, skal de på døde liv si fuckings nei 15 ganger. Mm. Og så jeg lyst til selvfølgelig, jeg vil jo tro at nå har jeg sett det at Bård Hoksrud er rasende på Venstre på grunn av at Venstre vil innføre elektriske båter. Ja, det må være det største. Og, men det morsomste er at Sylvi Listhaug går ut på sin Facebook-side og sier deilig med lukten av ekte drivstoff. Og så må vi legge til at det er kommentar til et bilde der hun står og fyller diesel på en bobil. Ja. Og så står hun og sier det er deilig med lukten av ekte drivstoff. Og Det er jo så krampeaktig. Liksom, så du sier, det er nesten sånn trass aller barns. Sånn, ja, det er noe en gang sånn at resten av samfunnet er i ferd med å gå over til den elektriske tidsalder og snakke om den elektriske bobiler og alt mulig. Nå skal liksom insistere på at vi fortsatt lever i 2008 eller noe sånt. Jeg kan forstå at folk er opptatt av biler. Det er faktisk praktisk og lignende hans. Men er ikke fuckings revnes likegyldig å gå på? Jo, det skulle tro det da. Ja, ja det skulle absolutt det. Men det sykeste her med den Facebook-posten der Sylvi Listhaug postet dette bildet, at jeg har fått 15 000 likes. Det er helt absurd. Ja. Bare mer til å stå. Ja. Nei, og det er liksom det der... Altså det der tradisjonelle FRP-greiene, de skal kjøre rundt med bobil, og så skal de grille på disse her valgkamp-stens-greiene sine. Og så skal liksom partilederen stå og grille mat til folk, og det er derfor stemmer folk FRP. Ja, med all respekt for hva folk må velge selv, hva de legger vekt på de skal velge og sånt, men det er jo ganske banalt. Altså liksom... pølser og burger, liksom. Jeg fikk en burger av Sylvi Listhaug, og derfor stemmer jeg for FAP. Det er ganske fascinerende. Jeg har faktisk lest den boken til han, Per Sandberg, og han var jo veldig... Han fortalte at langt på vei han som begynte med det der å kjøre rundt i Trøndelag, da, fra campingplass til campingplass, og grill, og servere folk grillmat. Men den gangen så var det noe relativt nytt, ikke sant? At politikere bød på seg selv på den måten. At de faktisk møtte folk sånn campingplass i grillosen og sånn. Den gangen så var det faktisk litt sånn nytt og litt sånn by på seg selv greier og sånn. Se Bård Hoksrud servere pølser til noen av de prostituerte. Det var ganske fascinerende det også. Det var jo det. Ja, ja. Ja. Ja, nei, vi har lov til å ikke snakke om Bård Hoksruds besøk. Men at de fortsatt driver med den samme oppskriften, samme valgkamptypen, samme la la la, og det der år etter år ut og år igjen, og aldri finner på noe nytt, det er ganske fascinerende. Ja, men du lurer ikke på hverandre, så det er et synonym med alle partier.
Med to gamle vennskraper, det liksom er. Ja, det er det samme om igjen, om igjen, om igjen. Det er samme greie. Jo, på en måte, men jeg vil jo påstå at altså, den digitale tidsalderen har nå endret mye valgkamp da. Altså, det har skjedd mye. For eksempel, da, man har gripet nye muligheter til å møte velgere digitalt, og bla, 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 sånn og sånn. Så, jo da, men du har rett i det at en del ting er jo samme gamle opp igjen for så vidt, samme gamle kødden som kommer i valgboden år etter år og krangle og si det samme liksom og ja, jo da, mye der er same procedures as last year altså. Jeg kan si i hvert fall en ting at som er listeføyre, de klarer ikke nå sånne arbeiderklasse fagbrevspersoner som er lenger, for jeg skjønner mestparti kollegaene som jeg har, det er som sier sånn, jeg jo på en arbeidsplass nå som arbeidsplassen på vårt felt er ikke så blendavit som de var på 80-tallet. Altså, sjefen min er fra Tyrkia, kollegaen min fra Somalia, han er fra Bosnia, liksom. Og da kommer en rasistisk bullshit og skjeller ut kollegaene mine. Det funker ikke. Det appellerer ikke dritt. FFP kan komme noen søppelretorikk overfor folk som jobber i serviceindustri og på sykehus og all den lille arbeiderklassekrediteten som de prøver å påpeke, så den er borte vekk. Ja. Men jeg må le litt av Bård Solkrist, for jeg synes jeg skal sjekke siden hans nå, og det er liksom sånn, og Bård Hoksrud, da har han funnet han hyper det private initiativ, og det er helt enig, det er kjempefint, og så har han liksom laget en privat museum og privat ditt og privat datt, det er liksom, ja, det Bård Hoksrud ikke har fått med seg er jo store deler av det vi kaller kulturliv i Norge, faktisk har veldig mange personer som faktisk støtter det fra privat sektor. Ja. Sparebanken Vest, blant her i Bergen og Kalvifond og alt mulig, bruker ja, millioner på private ting. Men Bård Hoksruds versjon av Pratinitiativ, det er et lite museum med en person som har tegneseriefigurer og merch han har kjøpt på ulike lektøysbutikker i Norden. Og det er, han har laget privat museum i Bamble, og det er faktisk da Bård Hoksruds tegn på private kulturlivet kan fungere. Ja. Er det fortsatt hakkeplata? Velkommen etter, kan vi andre si da. Det er vel ganske mange som har en liten privat samling med et eller annet som de liksom lager et lite museum av og sånn. Og det er ikke noe sånn veldig unikt og nytt og flott med det. Så, ja. Jeg for eksempel har en god klassisk samling av VHS, blant annet. Ja. Ja. Jeg har sikkert noe LP-liggende så etter hvert nesten kunne vært. Oh, nei. LP er ikke gammelt. Da er du hipster, okay. Anders. Det er hipster, ja. Ok, greit. Det har blitt nytt igjen. Du er hipster, Anders. Jeg visste at du hadde en hipster i det, Anders. Ja. Du har faktisk LP, du også. Nei, men det er jo sånt gammelt så arbeid som ligger liksom. Ja. Hipster, Anders. Det kan jeg få. Nei, nå må dere slutte. Du har ikke en dobbelt Sony-kassettspiller? Nei, det har jeg ikke. Vi er også på vei tilbake, by the way. Ja, faktisk. Litt off topic, men kassettet er tilbake. De er tilbake igjen. Ja, så nå skal kassett bli stort igjen også, altså. Ja. Det blir mainstream med LP. Hipsterne tenkte, nei, fader, dette. Finner tilbake kassetten. Da må du ta helt av. Da må faktisk minidisken komme tilbake også. Ja, minidisken, ja. Den var jo fantastisk. Der lykkes jo de som lagde minidisken. De lyktes jo med det samme som det der, versus beta, versus VHS. Når den problemstillingen, at folk trodde at beta-teknologien kom til å bli det store innenfor video. Så kjøpte de da sånn beta-maskiner og beta-filmer. Og så tok selvfølgelig VHS over hele markedet. Og rundt år 2000, Så var det minidisk, og så var det den her, hva heter den andre, som til slutt tok helt over, innenfor sånn... Det var jo CD det, var ikke det da? Jo, men du hadde jo også, du hadde minidisk, og så hadde du sånne der... MP3-spiller, var det det? MP3-spiller, selvfølgelig, yes. iPod?
Ja, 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 MP3-spiller, det var de to liksom. Altså, ja. Husker en kamerat til meg, ja, og en kamerat til meg, han gikk til en butikk, og skulle han ha en ny, egentlig, han skulle egentlig ha en ny Walkman, og da var jo Walkman liksom på vei ut, sant? Ja. Men da hadde de både MP3-spiller og minidisk på butikken, og så liksom, han er en selger i butikken, og klart, og så han kamerat til meg, han var litt interessert, jeg var egentlig tenkt å kjøpe en ny Walkman, jeg var litt interessert i den MP3 også. Det var litt sånn spennende. Så klarte han og selgeren i butikken, jeg tror det var Elkjøp eller noe sånt, overtalte han til at nei, MP3-spiller, det kommer ikke til å bli noe av, det kommer aldri ikke til å bli helt av. Det var minidisk som kom til å ta helt av. Så han fikk ikke bare han til å kjøpe. Han fikk han ikke bare til å kjøpe en sånn minidisk-spiller kan du ha i lommen. Han fikk han til å kjøpe et minidisk-anlegg til stuen hjemme. Det har han fått høre de siste 20 årene. Anlegg? Anlegg. Alle andre normale mennesker gjorde det for å bare kable minidisk-spilleren til nøytaler, så hadde de jo du trenger ikke en egen stasjonær spiller til å ha en i stu. Det var helt fantastisk. Men jeg tror faktisk han har tatt vare på både den minidisk-spilleren og det store anlegget. Da. Det kan jo bli et tidlig samlet objekt. Altså, jeg tror det er egentlig ganske sjeldent. Men hvorfor ikke gå og sjekke litt full monte? Hvorfor ikke på en laserdisk tilbake? De er på størrelsen LP. Ja, stemmer det. Det er jo bare en ting. Og jeg kom det over at jeg visste ikke forskjellen, så jeg kom i Japan, og så jeg kjøper alltid ting brukt i Japan, for det er faktisk billig. Og forskjellen med Japan er at folk har veldig godt vare på ting. Så kjøper du en brukt LP til 10 kroner, så er den faktisk ingen rip på den. Så jeg kom over plater, 8 spenn, og faen, kul. Er de tre filmsoundtrackene bare 10 kroner stykket? Ja, dritbra! Og kom frem til at jeg hadde kjøpt ikke tre LP'er, men tre laserdisk. Så kan det skje. Absolutt. Vi skal egentlig nærme oss litt slutten, men faktisk, vi har snakket om sex og kvinner, nå må vi snakke om sex og menn. Og jeg vet ikke hva dere har fått med dere at tre milliardærer, egentlig, eller to kanskje, nå har planlagt å reise til månen. Jorden koker, og folk sulter, og planter og natur dør, men milliardærer reiser i fuckings månen. Og vi alle har jo sett lederen for Amazon sitt romskip, og vi kan alltid le, ja, man kaller alltid ting for en penisforlenger, ja, det er en penisforlenger. Men romskipet han så faktisk ut som en fuckings penis. Så faktisk rett ut som, ja. Torsen? Ja, er det bevisst? Tror du det er bevisst? Det er en penis. Det er jo faktisk... Han kjører opp i en svær fuckings kuk. Ja, det... du kan jo, så Torstein har jo rett til det. Er det bevisst? Hvis det er det, så er det ganske skrevet. Liksom, virkelig fremstås. Men hvis det liksom, hvis det er tilfeldig, så er det ganske hysterisk morsomt det også. Da. Men hvis det er bevisst, så er det faktisk den enkle, den mest geniale form for ærligste form for midtlivskrise jeg noensinne har sett. Ja. Jeg har kompis som kjøper bil og motorsykkel som ikke er råd til, tar en forbrukslampe og alt mulig piss og rør. Altså, tenk om du bare kjøpt en bil som bare var en gigantisk svær kuk og bare kjørte den til Bergen. Ja, altså, vær ærlig om at det ikke er ikke ærlig. Ja. Penisforlanger er faktisk en penisforlanger. Det er jo sånn sett. Men det var, jo, det var to milliardærer som kjørte, hadde en tur ut i rommet. Ja. Men de var til månen? Nei, for de var jo bare vekk i noen minutter, tror jeg. De var, ja, altså, det er diskusjon om de var i verdensrom og bla, bla, bla. Ja, sant? Så det var sånn, sikkert bare sånne myter om at de liksom skal ha vært i... Men altså, så, liksom, så du var inne på,
utfordrende at liksom dette med fyre opp en sånn rakett mens verden koker i et prosjekt som har absolutt ingen interesse når det kommer til forskning, ja, eller vite noe mer om verdensrommet. Det er bare sånn at nei, dette har jeg råd til, derfor skal jeg bare gjøre det. Og liksom, de har sikkert ikke sett noe særlig, de har bare liksom kan skryte at de liksom har vært oppe i rommet, det var noen par minutter og sånn der, ja. Nei. Du, han skriver på Bezos at han kjørte, han penetrerte opp i verdensrom og bare kom i noen minutter, er det liksom han prøver å forklare oss, eller? Ja, han har vel følt at han har klart å penetrere det meste andre ting, kanskje, oppnå det. Så det var kanskje det han prøvde å få frem, ja. Kanskje, jeg vet ikke, det er kanskje litt godt voksne miljardærer dette her, som kanskje begynner å bli litt impotent og sånn, sant? Ikke så lett å få andre ting opp, men en rakett som de sitter inne i og sånn, det er så fikk de følelsen av å penetrere et eller annet til slutt, i hvert fall. Jeg synes det er genialt, altså når du først har så mye penger, og du kan sikkert justere kuken din til nesten bli et helikopter, alt det er på å si, så du kan lette deg av på bakken, så bruker du likevel penger på rakett. Ja, så du kunne jo slettet ulandsgjeld til et helt uland, bare ved liksom med lommepenger, liksom. Eller startet en skole, eller gjort et eller annet. Du kunne gratis viaga til hele Skandinavien, så kuken hadde stått. Ja, du kunne faktisk ha gjort det. Du kunne finansiert, så du sier, gratis viaga til alle som trenger det, eller bygge brønner til uendelig mange land i Afrika og gjort utrolig mye fornuftig på de samme pengene, men du må liksom, nei, du måtte ha den turen med et romskip på rommet som er kuk. Det er en syk verden. Nei. Er det ikke på tide å skattlegge de rike litt, Rane? Ja, i USA så er det jo det på tide. Det er jo, altså, det er jo det som fører til denne banaliteten og denne perverterte forskjellen som du har. Så er du enig i det, Torsten, ikke du? Ja, absolutt. Men jeg var med en liten god gammeldags revolusjon. Fattig spiser det rike, og ja. Det jeg liker best den nye måten man demonstrerer på, så jeg kan ta det til slutt. Det er jo det at McDonald's nå satt opp lønnen til enkle steder til $17. For folk bare sluttet å jobbe. De fant ut det var like greit å, i stedet for å slave for absolutt ingenting, rett og slett bare gjøre ingenting. Ja, det ser du. Du kan få dine egne makkes i trynet igjen. Men folkens, vi nærmer oss den magiske timen, og det blir sent, og vi håper vi har kommet en god start igjen. Det har vært koselig å ha deg med, Torstein. Ja. Tusen takk for at du har vært med. Det var veldig gøy. Og Anders Skoglund har alltid vært med oss. Ja. Og er det andre gjester har lyst til å høre på showet, så bare sier fra folkens. Dette var gutta på Golden 28, og vi kommer tilbake i faktisk gjennom hele valgkampen. Har ellers folk lyttet til gutta på Golden. Hør oss på Spotify, SoundCloud, iTunes, you fucking good and all. Ha det bra. Hei da.